Ja, her i kveld har vi hatt åpen kirke. Vi åpner dørene på grunn av dette tragiske som har skjedd her i vårt nærmiljø. Hun som er død, hun var en av årets kommende års konfirmanter og stod på lista vår, hadde meldt seg på til det. Hva slags reaksjoner har du opplevd her i kveld? Ja, litt forskjellig, for veldig forskjellig. Det har tørkt noen tårer av det. Noen har suttet med klumpen i halsen. Og noen har hatt behov for å være sammen i sorg. Ikke minst det å kunne være sammen og støtte hverandre. Det er ikke det som er det normale, at en 30 år gammel jente dør eller blir drept. Men når det skjer, så ruster det oss langt der inne. Du har også vært tett på familien i det siste døgnet. Hva kan du si om hvordan de har det nå? Det er vel ikke vanskelig å tenke seg inn i situasjonen. Det er en mor og en far, søsken, de har det vondt når dette skjer. Det er slik at en må klype seg i armen. Er dette sant, eller er det et eller annet fra en film vi ser at dette har skjedd? Så det er jo klart det er en sjokkfase de er i nå i den aller første. Og det er tøft å være mor og far å miste sitt kjære barn på den måten. Her i livets vår, som det er. Ja.